Han eier rundt 50 hester, og Nils Munkhaugen kan se tilbake på et 2021 hvor han har oppnådd suksess. Det har vært fantastisk. Det er faktisk ikke godt nok det heller. Det jeg har opplevd i år å vinne 8 klassiske løp, det er langt utenfor det jeg kan drømme om. En del av suksessen er Tom Erik Solberg. En viktig kusk for Munkhaugen, men kanskje vel så viktig er managerrollen som Munkhaugen har gitt Solberg. Veldig snill og saklig og alt mulig, så det kommer veldig godt overens. Så om ikke riktig hver dag, så mellom 1 av 365 dager, så snakkes vi kanskje 300 dager. Vi snakker stort sett sammen hver dag, og hvis ikke snakker man, så føler jeg at det er noe som mangler. Så vi har veldig tett dialog med alt som foregår med hestene hans. Så sånn, derfor er jeg avhengig av han som menneske, enn jeg skal drive en nivå i gang. Og det passer veldig godt, for Tom Erik er en veldig ordentlig ærlig kar, som du kan stå på. Tangenborg er Munkhaugens største stjerne. 9 seirer på 10 starter i år, samtlige med Solberg i sulken. Over 2,1 millioner innkjørt for hesten, og derby triumfer både på norsk og svensk side. For hesteier Munkhaugen er seieren i svensk derby den aller største. Den sportsprestasjonen som var størst, det var på derbyen. For da en person bestemte seg for at nå skulle ta knekken på Trønderen, eller på en spesielt på en Tangenborg, så de stilte opp med 3 stykker. Så jeg kom i mål, så vet jeg ikke, det var det hesteier foran til slutt, for da hadde jo fått et trykk ut av en annen verden også. Ja, du kan godt si at det er det største. Det var i hvert fall det råeste løpet av de hestene til Nils, og at Tangenborg skulle stå for alle de trykkene. Det var ikke noe vi hadde forventet, så det var en utrolig prestasjon. Men samtidig så er det litt vanskelig å plukke ut høydepunkt hva som er det største. For Tangeminto gjorde noen helt svette løp, både i kriteriet og videre i oppdretningsløp, så det var voldsom prestasjon av det også. Tom Erik Solberg har hatt en av karrierens beste sesonger, og han får også ros fra Munkhaugen. Ja, Nils Rodia Kjør, han har en egen evne til å få fort på ham, av en eller annen grunn. Sett ganske rolig på ham, men han har en evne til å kjøre for 1 million, og kjøre om 5 000, så er han akkurat like dem. Veldig beregnende. Så at, i mitt ordet så er han en av de aller, aller beste her. Det var sammen med broren at Nils Munkhaugen med årene sikret seg en betydelig formue gjennom eiendom. Nå nyter han roligere dager som pensjonist, og han gleder seg over hobbyen som hesteeier, som økonomisk sett i hvert fall nesten går i null. Jeg har ikke oversikt enda, men jeg har kjørt inn rundt 5 millioner i år. Så har vi solgt hester for 3, da, så har vi kanskje fått inn 80 millioner. Men hobby skal koste litt penger, vet du. Ja. Og han er klar for et nytt år med rundt 50 hester i sitt eie, og drømmene går mot høsten, mot nye klassiske triumfer under klasseløpshelgen. Ja, det er det klassiske løpet, definitivt. Det er jo spesielt den Minto nå, som i 4 år, er jo veldig spent på hvordan utviklingen på han. Det er en tøffing i banen. Han ser ut som nesten han er best fra døden, som sier. Han har nesten ikke gått, vet han nesten ikke hvor spor igjen er han. Så det er det, og selvfølgelig har vi vel en 6-8-2-åringer som ser veldig bra ut. Så det er vel det som helt tatt dreier seg om neste år.